Hjertelig velkommen skal dere være alle sammen. Dette er finalen i Adresse Basel! Ja, for nå går vi faktisk inn i den viktige Eurovision-uka. Kyle Alessandro skal opptre i den første semifinalen på tirsdag, og forhåpentligvis ha kommet seg til finalen, som i år er på 17. mai. Men før det skjer, så har vi fortsatt noen bidrag å evaluere, før vi helt til slutt i kveld skal avsløre vår favoritt, og den låta vi har mest tro på i årets Eurovision Song Contest. Og panelet som skal ta sjarmøretappen i Adresse Basel i kveld, det er Ingeborg Heldal, Niklas Baarli, Stian Staysman og Isalill Kolpes! Kjempegjeng! Og vi må begynne med deg, Stian. Også velkommen tilbake. Nå har du vært i Stjernekamp, ferdig med det. Hvordan er det å sitte i adressestolen igjen? Helt nydelig. Altså, deilig å være med på noe som er akkurat det samme som før. Det her er, vi sitter her og gjør det samme. Ingeborg er her, og det er ikke noen sånne konseptendringer. Og det er, så det må jeg ærlig det er litt dramatikk. Ja. Vi skal se på videoer, vi, og snakke om det etterpå. Ja. Og ikke noe kjeft å få, Kari. Det vet du ikke, da. Alt er i orden. Ja. Jeg anmelder noen låter her, så det er jo klart at du kan jo få høre det. Jo. Men Isalill, du er jo nykommer her i panelet, men veteran i Eurovision-sammenheng, for du har fulgt med i konkurranse lenge. Ja, siden jeg var barn. Ja. Hva slags bidrag er det som du pleier å falle for? Hva er det liker best? Først og fremst så faller jeg for dem som ikke kvalifiserer seg til finalen. Og veldig ofte. Ja, de som prøver. De som prøver. Jeg liker ofte de rare tingene, sånn som Finland sin cha-cha-cha. Det synes jeg er kanskje en av de beste noensinne. Eller litt sånne rare søte ting som apricot stone. Som var for Det er en som klapper. Vi er en liten minoritet, men vi er veldig lojale til det apricot stone. Og i tillegg til dere så er det jo et brudepar gift for tredje gang her borte. Dere ser altså... Ja, men det ser ut som et sånt voksenbryllup. Ja! Dere har vært gjennom det før. Tusen takk. Vi er veldig lykkelige. Men er dette også stilen du kjører på finalen i Eurovision Song Contest når du setter deg ned hjemme og skal se på? Det er en gang i året frem til nå, hvor det blir 2 ganger i året. Jeg kjører denne stilen, og det er når det er Eurovision-finale, og når jeg er gjest i Adresse Basel, gang nummer 2. Ja, du var med første, og nå også avslutningen. Ja, og da jeg fikk kjeft for at jeg hadde kledd meg for kjedelig i runde 1, så da tenkte jeg skal gi Jim a run for his money. Det var Jim som sa det. Syns du det gikk denne gangen? Nei, men at han skulle gå for fullstendig tivoli, det kunne jeg ikke forutse. Det må finnes en mellomting. Men i dag skal det også avgjøres. Vi skal komme fram til vår favoritt da. Etter mange kvelder her i studio, Ingeborg. Tror du at vi finner vinneren i kveld? Det er jo umulig å si, for vi i dette panelet vi har jo en tendens til enten å spotte vinneren og være helt bullseye på det, eller så gir vi 12 poeng til de som kommer sist. Så det er ikke noe enten eller der heller, og i år må jeg innrømme at jeg er veldig usikker, i hvert fall på egne vegne. Jeg tror ikke jeg har klart å spotte vinneren i år. Jeg deler ut poeng i øst og vest, og det er derfor du får komme tilbake året etter hvert. Vi har også med oss en folkejury, en gjeng med Eurovision-fans, som også skal få si sin mening underveis. Og i kveld så har vi med oss Kristine fra Feiring, David fra Harestua, Kirsti fra Oslo, og Jim er på plass Tivoliet. Ja, det er litt sirkus Tivoli der borte. Litt Bobby-socks. Litt Bobby-socks også, men hjertelig velkommen skal dere være. En applaus for folkejuryen. Og Kristine, du jobber med sosiale medier og PR til vanlig, mens holder på mye med Eurovision på fritida. Da. Kan du si litt om hva denne konkurransen betyr for deg? Altså, jeg vil jo si jeg er litt over gjennomsnittet interessert. Bra. Men jeg har jo vokst opp med det. Det er jo blitt matet inn siden jeg var født omtrent. Ja. Så kan du si at hvis noen prøver å arrangere noe festligheter eller noe som ikke har med Eurovision å gjøre når det er finale, da sier jeg til venninnene mine nei. Da er jeg opptatt. Men der må man, eller 17. mai, hvis vi prøver. Ja, 17. mai ryker i år. Det skal ikke feires noe grunnlov i år. Nei. Og David, du er pedagogisk leder i en barnehage. Ja. Greier du å snike inn noe Eurovision i samlingsstundene? Nei, altså, ikke så mye, men jeg har innført litt sånn poengsystem noen ganger, sånn at hvis ryddinga går veldig bra, så får de 12 poeng. Og det er jo. Måltidet går skikkelig skjeis, så får de 1. Ja. Men de får ikke 9 og 11.
Nei. Det får du ikke. Men hva slags sjanger er det du liker i Eurovision? Da? Nei, altså jeg er jo veldig glad i fest. Eurovision er en fest. Så må være innslag av fest. Og så er jeg også veldig glad i ting som er rart. Ja. Det må være litt rart. Men Moldova-rart, liksom? Ja, jeg går gjerne på det. Synd at de ikke er med i år. Ok, Kirsti, du jobber i bokhandel her i Oslo. Hva er det du ser etter når du sitter og evaluerer disse bidragene år etter år og gjør deg opp en mening? Jeg ser egentlig etter hele pakka. Altså, det må være en som er god til å synge, det må være bra melodi. Det blir ikke så mye tekst, da, for ofte så synger de på et språk jeg ikke forstår, men hvis de er dyktige til å formidle, så skjønner jeg det likevel. På en måte. Så det er hele pakka, hele sceneshowet, alt må stemme, som må treffe meg. Har du et eksempel på noe som har truffet deg? Så har du en favoritt? Ja, altså vi har jo Waterloo. Altså, ja. Vi må ikke glemme den. Nei, vi må ikke glemme den. Det var jo introduksjonen til ABBA, og jeg er jo blodfan fortsatt. Er Sverige også favorittnasjon i Eurovision? Ja, det har nok blitt det. Ja, men da er dette riktig sendinga for deg, for å si det sånn. For nå skal vi ta en titt på hva vi skal gjennom i kveld, en oversikt over de landene som skal evalueres, og som vi ser, så skal vi også snakke om Norges bidrag helt til slutt, men la oss starte. Et lite nikk til deg, Kirsti. Vi skal til Sverige, som nok et år topper oddsen. Og i år så valgte de utradisjonelt. De gikk ikke for storfavoritten og veteranen Måns Zelmerlöw. Nei, det ble Kai. 3 joviale finske gutter og en sang om det å ta badstue som gikk av med seieren. Det har rett og slett vært Kai-feber denne våren her, så får vi se om det samme skjer i Basel. Varmt blir det nok uansett. Og her er de med Bara bada badstue for Sverige. Klokken slår, nå det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu. Hejta på så släpp in bara in. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu. Bara bastu. Bara bastu. Hva skal vi reise oss til? Det der det var ikke alle reiser seg ikke. Det var meg, Nei, men det er jo symbol. Skal vi ikke ha noe starte hos deg? Så humorgruppa Kai, som da dagen etter finalen ble streamet flere ganger enn noen låt i Sverige noensinne i løpet av et døgn. Altså slo alle rekorder. Stian, du reiste deg umiddelbart opp og ga en liten ekstra applaus. Jeg antar at du liker dette. Jeg har gåsehud overalt. Det er altså et så mesterverk at jeg har nesten ikke ord. Ja, men akkurat her det er bare så mange ting. Altså, ofte da, hvis man skal inn i en sånn partygreie som det her er, så kan det jo være at jeg hadde i hvert fall liksom flørta litt med noe sexgreier eller noe drikking og sånn. Det er badstuelåt! Bare det å få det til, og at man blir så revet med, og man sitter her og blir så glad å høre på det. Altså, hvis noen forteller meg at ikke det her er en klassiker, på en måte. Altså, det er oppe med Mozart og Beethoven. Altså, hvis noen begynner å fortelle meg at ikke det her er like bra, så da klikker det for meg. Det er deilig å ha deg tilbake. Nei, det er ordentlig veldig bra pophåndverk. Isalill, er det sånn når Stian drar det såpass langt da, og sammenligner med de helt store, tenker du sånn helt korrekt? Kanskje ikke helt på Beethoven-nivå, men du er ikke så veldig fan av Beethoven heller. Nei, men det her er jo finsk kultur for meg. Halve slekta mi er jo finsk. Jeg er vokst opp på grensa til Finland. Vi har badstue hjemme, vi har badstue på begge hyttene våre. Vi har badstue. Så når jeg ser at danserne kommer med sånn badstuelue, som er noe av det morsomste jeg vet, at det finnes badstuelue. En tova ullue som du dypper i vann, og så har du den på hodet hele badstueturen, holdt jeg på å si, og så drypper det bare vann på det. Det blir litt kaldt på hodet, det. Ja, det er veldig lurt. Og så nevner de Arja Saijonmaa, som jo er en badstuelegende. For dere som ikke vet. Det er det først og fremst er. Badstuelegende. Elsker det varmt, du.
Ja, men hun har skrevet bok om badstue. Vi har den boka hjemme, og vi har den på hytta. Så den har jeg lest mange ganger. Så da tenkte jeg, flott gjeng, godt research og sang. Helt til de synger at det skal være 90 grader. Det er ikke det hun Sayoma sier. Hun sier mellom 65 og 85, så det der ryker de for meg. De tøffer seg. Der tøffer de seg. Ja, der tøffer. Å, 90! Nei. Men det var jo god stemning her borte også. Ja, jeg har hatt en reise, fordi jeg så den svenske finalen. Ja. Og så husker jeg at jeg ble litt sånn sur når jeg så det. Så skal de også på humorbølgen? Og så hørte jeg den en gang til, så tenkte jeg, fader, det er bra de er på humorbølgen. Og så hørte jeg den en tredje gang, så elsket jeg den. Så det tok 3 litt, men nå er jeg 100% badstue-fan. Jeg tror denne vinner, jeg. Jeg synes den er helt magisk. Jeg blir så godt humør. Og vi har jo faktisk diskutert før at hvis paret vi snakker mye om dette hjemme, men at hvis det blir tull på feil måte, så kan jeg bli irritert, for da føler jeg at de skusler bort en mulighet. Men når tull og humoren lander på riktig side, og låten er så fengende, det er med en liten dans som er enkel, som alle kan lære. Det er superfengende. Det kommer til å bli allsang i Basel, og svenskene er så irriterende gode. Men jeg vil bare skyte inn her også. Når jeg så i sånne kommentarfelt eller sånne debattforum og sånn, folk har en tendens til liksom ja, det er jo humor det her og moro, men det er ofte mange som dementerer det som tull. Altså, det å sitte og skrive en sånn låt som det her, det er ikke noe mindre vanskelig enn å skrive Måns Zelmerløw sin. Altså, det her er bra håndverk, og det ofte føler jeg at folk misforstår. For jeg har vært utsatt for det samme. Folk tror at det å skrive godt stekt pizza er lett. Det er det på ingen måte. Det krever Fordi når du forsvarer denne, forsvarer du også et godt stekt pizza. Jeg forsvarer min sjanger. Det kan jeg enig i. Det gjør jeg. Men jeg tror vi kan oppsummere og sende en liten hilsen til de svenskene som sitter og ser på. Jeg antar at dette blir gode poeng for Kai. Niklas, du kan begynne. Ja, jeg tror det er vinneren i år, av hele Eurovision-spetakkelet. Så det blir 12 fra meg. 12 poeng, Ingeborg. Ja, masse kjærlighet til Kai, 12 poeng. Det er på 12 poeng, og det er så fortjent at den her mest sannsynlig kommer til å vinne Eurovision. Isalill? 10. Oi, Nei! Hva får du trekk for? Jeg er ikke så glad i refrenget. Jeg er veldig glad i versene. Jeg synes versene er råkul. Og så sier jeg refrenget det er ikke for meg. Nei. Men nå skal vi høre med folkejuryen. Kristine, er det svenske tilstander bort hos deg? Ja, jeg vil si det. Altså, jeg må innrømme at til å begynne med så tenkte jeg, oi, afterski-låt. Denne varer til påske, og så dør den ut. Men den vokser på meg, så nå er jeg veldig... Når den sier sånn, nå er det dags, da kjenner jeg, da ble jeg ivrig. Men fordi jeg er litt balladejente, så blir det 10 poeng. Ja da, men Isalill-land da. David? Ja, altså dette er fest, og det er rart. Og de har til og med fått med en modulering, så det blir 12. Ja da. Og Kirsti, du vil jo at musikk skal treffe deg. Ja. Traff Kai noe hos deg? Traff meg absolutt. Jeg elsker å ta badstue. Og jeg Tematikken? elsker denne her. Jeg synes den er helt genial. Så her blir det bare 12. I fjor gikk svenskene for 2 nordmenn, nå 3 finner. Var det lurt, tenker du, Jim? Det var kjempelurt. Det er klart denne her blir kjempefarlig i Basel. Soleklare 12 poeng. Da får Sverige altså 92 poeng, kan bli farlig adresse også denne, og legger seg inn på lista. Og nå skal vi videre, og for artister, uansett land, så er det én ting som er viktig. Og det er å være på Zoome. Men Sveits har faktisk tatt det et skritt lengre. Altså. De deltar nemlig med Zoome. Eller SoMe, da, som hun kaller. Ja, men det er jo fett. SoMe. Ja. Funker det? Jo, Får du jeg vertslandet? blir det. Vertslandet Sveits. Vær så god. SoMe. Mes yeux condés découvrent le monde d'une façon naïve à faire confondre les démons de la nuit.
Tu me balances des mots qui m'étouffent. Quoi qu'il advienne, je me couche près de toi ce soir. Tu comprendras un jour que les fleurs sont plus belles quand tu les arroses. Tu m'as coupé tellement de fois. Si tu veux, je pars avec toi pour faire un voyage, faire un voyage, voyage, faire un voyage avec toi. Faire un voyage, faire un voyage, faire un voyage avec moi. Faire un voyage, faire un voyage, faire un voyage avec moi, avec moi. Si tu veux, je pars avec toi pour faire un voyage. Det var Zoe Me fra Sveits. En liten, deilig ballade. Voyage. På det flotte språket fransk, Ja. Ingeborg. Ja. Hva tenker du? Jeg syns faktisk det er en veldig søt liten ballade. Jeg har sett at den loker veldig langt ned på oddsen, som jeg syns er litt rart, men det er mulig den blir anonym da, i dette året hvor det er veldig mye koko og gøy og Beethoven-god festmusikk fra Sverige. Men jeg syns hun synger veldig fint. Jeg liker det litt sånn dramatiske partiet i låten i midten der. Men jeg er liksom litt bekymra for at den skal bli litt borte. Men det er liksom ikke noe gærent, men den er en søt liten låt jeg kunne liksom hatt på i bakgrunnen mens jeg kutta grønnsaker på kjøkkenet, men den fester seg ikke sånn voldsomt. Jeg får jo ikke lyst til å ta på meg sånn Tova Ullue og oppføre meg uanstendig når jeg hører denne låta. Det gjør jeg ikke. Men Eurovision skal jo på en måte hjem til Zoe Me, for hun kommer fra Basel. Besteforeldrene bor der fortsatt, så hun skal ta imot landet og er garantert plass i finalen. Ja, og det er det du hører her, for dette er ikke dette dørgende kjedelig, eller? Er ikke dette bare helt fullstendig snork? Er det AI som har laget verdens kjedeligste, mest intetsigende låt? Men hvor langt ut i låta tok det før du bare nei, men nå må vi videre. Ja, nei, altså, det er kanskje 20 sekunder, så tenkte jeg nei. Og så var det noe Voyage, så tenkte jeg, jøss, var det en hommage til Kate Ryan, for de som tar den? Ja. Voyage, Voyage. Ja, nydelig låt. Ja, en fantastisk partylåt. Ja. Og så tenkte jeg, Det var det ikke. Det er deilig. At det er, altså, hvor mange sesonger har du vært med på Adresse? dette er det første. Ja. Og det er litt deilig å se at du blir så fri, for at du aner ikke hva som treffer deg når det greiene her blir publisert. Den DM-en din nå, og jeg sitter her og godter meg, for jeg sitter sånn, den fella der skal i hvert fall ikke jeg gå i. Den hadde du gått i før, og det er så deilig bare å se at du kaster deg ut i det. Men- Med hud og hår. Ja. Slår meg ikke. Zoe Me er jo, hun kan tenke at det var dumt at ikke du likte, men hun er vel ikke en som tar fram kanonen og sender dem i retning Niklas. Nei. Sånn type, tenker jeg. Nei, men det kan jo hende hun har en following, ikke sant? Hun er Ja. på SoMe. Hun har jo en fetter. Ja, ikke sant, det er det. Som knuser kneskåler, mest sannsynlig. Så det ble vel siste sesong med Adresse for meg. Vi ruller deg inn neste år, og ikke tenk på det. Men det må jeg si, Isalill, du ser jo liksom fransk ut i kveld. Ja, ok. Synes jeg. Ja, du har en fransk estetikk som er veldig nydelig. Men liker du også språket og utførelsen her? Språket får du billig av meg. Jeg er en finsk-ugrisk Nei, jeg liker estisk og finsk og samisk. Fransk bryr meg ikke om. Det er kolonistspråk. Deilig å få inn det. Å, det er så deilig. Mye friends. Men sangen er jo veldig søt. Jeg føler de gjør noe veldig lurt med stemmen hennes. Det høres ikke ut som hun har et kjemperegister. Så det høres ut som hun liksom, det her er veldig smart av dem. Liksom, gjør den delikat og pen. Men jeg kjeder meg jo. Jeg tror den her blir glemt av meg. Ja. Blir glemt av deg da, Stian? Jeg ble litt revet med. Jeg trodde først jeg skulle være sånn, det her gidder jeg ikke å høre på i det hele tatt. Ja.
Men Du har fått så mye kjeft, du da. Du har fått så mye kjeft så mange ganger. Du sier at alle har det. jeg Det er jo Ødelagt mann. Man skal ikke ljuge. Jeg ljuger ikke. Jeg synes det er fin. Og så jeg har heller ikke vært sånn superfan av franske språket. Men så i det siste så har jeg begynt å høre på en låt som nå har den blitt et mesterverk i hodet mitt. Da. Voilà. Men kanskje jeg liker den litt bedre fordi at jeg har fått øya opp for det franske språket rent musikalsk. Velkommen etter, og det gjør meg så glad. Ja, det har sittet langt inne. Ja, Du er på en liten voyage selv, du. Ja. En reise. Skal vi gi litt poeng da til So Me fra Sveits? Stian, du kan begynne. Ja, jeg gir det en 8, jeg. Ja. 4. 4. Nei, den får 2. Nei, vet du hva? Den får 1. Jeg tar tilbake. Det skjedde forrige gang jeg var her også. Er det samme folka? Var det dere som bua på meg sist da? Men du står støtt i eneren din. Jeg står du, Niklas. fjellstøtt i eneren. Dette er grisekjedelig. Ja. Ingeborg. Nei, nå blir det jo en ekteskapelig liten krise på hjørnet her, fordi jeg synes ikke det er så ille, så jeg synes ikke hun skal få 1, altså. Jeg synes det er ganske søtt, jeg gir 7 poeng. Ja. Og da skal vi videre. Kristine, hva synes du om Sveits? Som dere sier, den er jo ganske søt. Jeg føler liksom at det er en slags gjærbakst. Man er liksom mjuk gjærbakst, da. Som man liksom tover i. Og jeg hadde egentlig tenkt til å gi en 10, men så fikk jeg sånn jeg vet ikke, jeg gir 12, jeg. Hva i alle dager? Musikksmak. Det må jo bli gøy. Det er så gøy! Det må jo bli litt fiendskap her, da. Det er tenkt deg å gi gjærbakst terningkast 12. Gjærbakst er deilig. Herregud, Det er det jo mange som gjør. Ja. Det er helt Nå sjokkert. skal vi fortsette nå da med David. Ja, nei, altså jeg synes det er en OK låt, men jeg må trekke den litt, for jeg synes det dramatiske partiet mitt i bygger liksom opp til at nå skal det skje et klimaks, nå skjer det endelig. Det er litt kjedelig, men nå, og så skjer det ingenting. Og det er sånn, hadde jeg gjort dette på jobb og sagt at, vet dere hva vi skal i samling i dag? Vet dere hva vi skal i samling i dag? Vi skal synge Bæ, bæ, lille lam. Meget sterk sammenligning. Kirsti, Ja, jeg elsker det franske språket, franske sanger, og jeg synes denne her er bare helt vidunderlig. Det gikk rett i hjertet på meg fra første gang jeg hørte den. Så her Da blir blir det alle 12. Jeg blir svimmel. Jeg har fått slag, jeg. Jeg ser feil tall. det kommer høyt opp denne her nå. Og så helt til slutt, Jim. Ja, Zoe har en nerve i stemmen sin. Det er som fløyel, det her. Og det bare er så godt og trygt. Og hun er en fantastisk vokal. Jeg har sett henne live. Så den her kan virkelig overraske i Basel. På hjemmebane. Den får 8 poeng av meg. Og applaus herfra. Ja, 56 poeng til Sveits, og fra Sveits så skal vi nå til Australia, og til et annet SoMe-fenomen, nemlig TikTok-stjernen Gojo og låta Milkshake Man. Og her er det flere da, som hevder at denne låta her har seksuelle undertoner, etter å ha hørt teksten, mens artisten selv hør da, Stian, mener at dette her er en ode til selvtilliten, altså det å tørre å vise seg frem og finne frem til sin egen milkshake man, da. Så da går vi jo for det. Her er Australia. Come and take a sip from my special cup. I heard that you could use a little pick-me-up. What can get you high when you're oh so sad? It's the milk from the milkshake man. Well, I got chocolate, vanilla, and lactose free. And a caramel banana that you have got to see. You can call me the milkshake man. I wanna shake and make the whole world dance. They drink my milk all across the land. I can tell you want a taste of the milkshake man. I can tell you want a taste of the milkshake man. I can tell you want a taste of the milkshake man. Excusez-moi, monsieur. Avez-vous du lait pour moi? When I say sweet, sweet, you say yum, yum, sweet, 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 sweet. When I say sweet, sweet, you say yum, yum, sweet, sweet, sweet,
swing. Gojo fra Australia, han sier jo at det å være milkshake man, liksom, det en mindset, at det en slags motivasjonslåt. En kjempereaksjon. Nei, vet du hva, noen ganger så hører man, når man hører artister forklare musikken sin, så får man mindre respekt for dem. Han vil jo liksom at du skal føle deg tørre og liksom være i full-blown Isalill. Ja, vet du hva, det nesten så jeg får lyst til å trosse han og forsvinne fra offentligheten. Og si at det på grunn av sangen hans. Jeg var livredd for en opp som milkshake man, så jeg dro hjem til Finnmark. Men du har problemer med den doble betydningen, at han prøver å skjule liksom, at det spekulativt da. Nei, altså jeg provoserer det av låter, fordi at jeg veldig glad i morsomme låter og rare låter, men det her synes jeg bommer humormessig. Det ikke spesifikt nok til å være morsomt. Sånn bastu, morsomt, det så spesifikt, det så smått at det blir gøy, men det ikke absurd nok til å være speisa cha-cha-cha, liksom. Jeg synes det veldig tydelig at han mener at det en metafor, det her en metafor for et eller annet, om det selvtillit eller selvtillit. Men da blir det en metafor, og da kan du like gjerne drite i at det humor, da. Da kan du synge om selvtillit, da. Jeg litt enig med deg her. Jeg irriterer meg litt over at han begynner med å bortforklare det. Ja. Kan du ikke bare si at det handler om sæd, da? Det det handler om? Det det handler om? Nei, vet du hva? Nei, nå! Hva?! Ja, men jeg mener, det hadde vært mer befriende. Da hadde jeg hyllet det. Jeg har laget en sang om det. Ja. Og da hadde jeg kanskje digget det mye, mye mer. Men når du begynner med den der, det skal være noe, da faller jeg. Ja, Ja, stå i det. Du en liten milkshake girl? Oi! Nei, men, eller jeg kan bare spørre. Har du hørt? Jeg prøver å variere. Med ektemann. Har du Det er en milkshake girl at home. Jeg har selvtillit, ja. Men jeg tror ikke jeg en milkshake girl. Jeg fortsatt litt rystet. Altså, jeg skjønner jo at denne her har masse seksuelle undertoner, men når du sier at du skal bare si at den handler om sæd, så blir jeg litt sjokka. For jeg tenkte sånn, så langt hadde ikke jeg tenkt. Jeg trodde han bare liksom innbød til hva? Til moro i bilen. Ja. Men jeg skjønner jo at jeg er jo kjempenaiv! I Østfold så var jo folk tydeligvis veldig mye mer direkte enn på Bytum. Ja. Takk for skyssen betyr noe annet på Gressvik. Men jeg må si at den der jumpsuiten innbyr ikke til å shake milkshaken hans inni den bilen heller, for det er veldig klønt å få av seg. Ja. Har du prøvd å få av folk sånn jumpsuit i en feil? Ja. Ja. I det. Alle har det. Ja, men vi er heterofile. Det er veldig mye mer jumpsuit i vårt Det er miljø. veldig lite jumpsuit i mitt miljø. Men han skal altså ta med seg motivasjonsforedraget sitt til Sveits, som han insisterer på at det kommer til å stå på scenen i Basel. Tror du det går bra? Og gi han gjerne poeng i samme slengen. Jeg tror ikke det går bra, selv om jeg ikke hater dette. Jeg synes dette er helt sånn intetsigende, så jeg gir det en 4. Ja, men da blir helt på linje, kjære. Det blir 4 fra meg også. Se på oss, da. Og se på dere, da. Ja, nei, samme. Det er ikke gøy nok, men det er helt ok. 4. Det blir 4 her også. Yes! Det blir siste gang i kveld dere gjør akkurat. Vi skal se om det er flere med i denne veldig søte gjengen. Kristine, er det stemning for det australske bidraget for deg? Nei, men jeg sleit veldig med å gi poeng, for jeg var sånn, det er ikke en forferdelig låt, altså melodien i seg selv er jo helt grei, poplåt, catchy type. Ja, så jeg var litt sånn, ja, da sier jeg midt på treet, og det blir 6 poeng. Ja. Vær så god, David. Ja, nei, jeg liker jo fest og rariteter, men når du da ikke klarer det, så blir det bare dritt, så det blir 1. Helt i bånd for Australia. Kirsti, hva tenker du? Jeg synes dette er noe skikkelig makkverk. Jeg synes den videoen er sånn psykedelisk mareritt. Så her blir det også. Oi, det er ener der også, ja. Ok, da er vi ute. Ja, vi skal litt opp. Ja. Men jeg er litt enig med det som Stian sier her. Jeg skulle ønske han bare sto litt i det. Si hva det er du synger om, så hadde jeg likt det her enda bedre. Men han skal få 6 poeng. Det er det han er ute etter.
poeng til Australia, og vi skal videre. Neste land vi skal ta en titt på Latvia, og de sender folkemusikk-pop inn i årets konkurranse. Og nå skal dere få oppleve noe som ikke har skjedd. Altså, Latvia har ikke gjort dette her siden 2004, nemlig levere en sang utelukkende på eget språk. Tautumeitas består av 6 jenter, hvor 2 av dem faktisk søstre, men her antrekkene og stilen såpass ton i ton på hele gjengen, så det ser ut som de i slekt alle sammen. Her de for Latvia. Jenter fra Latvia som synger da på eget språk. Det her dette verdens beste jenter som har laget låt på utdrikningslag, som de skal vise frem i bryllupet kanskje. Nei, det føles veldig sånn. Ok dere, kjempekul idé. Vi kler oss alle helt likt. Og så tar vi en liten dans som litt sånn slapp i koreografien, så ikke alle helt med på alle bevegelser. Og så synger vi noe sånn igjen og igjen og igjen og igjen. Det blir kjempegøy! Det repetitivt der. Men det jo også, de blander jo folkemusikk og pop. Ja, det kan du godt si. Det blir ikke noe det kan du godt gjøre. Ja. Jeg synes ikke man skal gjøre det. Nei. Denne omtales, det jo en chant til happiness og lykke, og jeg må si det på engelsk, for det må alltid gjennom Google Translate engelsk først. Ja, men en chant kan vi godt si. Bring meg lykke, bring meg glede, synger de. Jeg synes den har en utrolig kul start. Jeg liker den kjempegodt. Den bygger opp noen forventninger hos meg, i hvert fall. Og jeg synes det veldig fint at Latvia synger på sitt eget språk, at de bruker folkemusikkelementer og har lyst til liksom å vise frem, og har selvtillit til å vise frem egen kultur. Det hyller jeg, og jeg enig i at koreografien tidvis ganske svak. Jeg håper de øver på det, men jeg liker liksom det der, hva heter det, sånn esoterisk, og den stylingen med de nesten noe som minner om horn. Det sånn Narnia-mystikk, ja. Så det noen kvaliteter i den låten som ganske kule, og det noe sånn suggesjon i det koret. Så kanskje når du får det på en kjempestor scene og litt sånn midt i trynet, så kan det bli litt kult. Jeg prøver å overbevise dere. Og jeg forstår godt hvor du vil ha det. Ja. Altså, det jo veldig sånn hypnotiserende greie. Altså, du må liksom se på. Du klarer liksom ikke å stoppe helt opp. Og så vokser låta for hver gang jeg hører på den. Jeg liker jo litt sånn corny koreografi. Jeg synes det var tøft, og så ble det litt kult på slutt. Nei. Jeg skjønner ikke helt hva som har skjedd med den sangen der. For den startet liksom på bånd, og så har den liksom bare, ja. Når jeg ser det, så tenker jeg sånn, åja, var det Europa følte da vi sendte gåte? Sånn, hæ? Åja, nei, jeg skjønner ikke. You go, kjør på, gjør det, you do you, på en måte. Ja, fordi de veldig opptatt av å formidle latvisk tradisjonell musikk på en ny måte da. Det kjempe, ja, det heier jeg for så vidt på, men
De får det ikke helt til, sånn som Ukraina fikk til med Goa. med Skjøm, ja. Ja, Skjøm. verdens beste Som låt. der får de en sånn, da har de en chant og med elektronika, og da liksom, det er en mye hardere låt da, men der har de skjønt hva de skal gjøre med folkemusikken sin. Her synes jeg vi ikke kommer langt nok vekk fra folkemusikken. Nei. Det er liksom vake imellom. Men du kan jo slenge på et hyggelig poeng til Latvia. Et hyggelig poeng, for mange poeng for å synge på eget språk, og folkemusikk, alt er glad i folkemusikk, så det blir 6. Ja, Stian. Ja, det blir 6 poeng fra meg. Skal det være like igjen, eller? 6 poeng fra meg. Nei, gi dere! Herregud, jeg har veldig lyst til å gi 6 bare for at vi kan være det blir 1. Og så skal vi høre med Kristine. Ja, altså, det første jeg tenker når jeg hører introen, er veldig Ronja Røverdatter, her løper vi gjennom skogen, det er vilt. Og så synes jeg det er litt gøy at det er litt mange på scenen, at det ikke bare er én som står og synger alene hele tida. Nei, den når ikke helt toppen, fordi det blir litt for repetitivt i midten der. Men det høres litt ut som de synger nordmann, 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 nordmann. Så derfor trekker den opp den. Godt observert. David, det er 6 jenter fra Latvia som venter spent på tilbakemeldingene fra deg også. Ja, nei, altså, jeg tenker jo det er verdens beste jente. Jeg tenker det er sikkert gøy å feste med de, så de får 10. Ja! Nå fikk jeg. Hvordan evaluerer du dette, Kirsti? Jo, jeg liker at de synger på sitt eget språk, altså ikke engelsk. Og jeg synes de synger veldig bra. Jeg håper de klarer det like bra live. Og så fikk jeg litt sånn witch-vibber av en eller annen grunn. Men jeg liker den, men den når ikke helt opp, så det blir en 6. Ja. Og så til slutt, Jim. Ja, det her treffer ikke meg noe særlig. Noe sted. Det er som, jeg hører også den der nordmann-referansen, og jeg føler de løper vekk fra han nordmannen inn i skogen, og så må de liksom synge et eller annet for å få beskyttelse. 3 poeng. Eller nordmann. Nordmann. 46 poeng til Latvia. Nå skal vi til Serbia, og her er det artige nyheter. Altså, artisten de sender, Prince, eller Stefan som han egentlig heter, han er faktisk, hold dere fast, professor i norsk. Altså, helt på egen hånd så har han lært seg språket uten noe umiddelbar link til Norge. Han elsker, altså jeg har sendt en tekstmelding, og funnet ut at han... Hvorfor det? For jeg måtte jo sjekke hvor god han var på norsk, og sendte han en norsk melding. Og da kunne han svare at han elsker Naiv Super av Erlend Loe, og norske favorittordet er kjærlighet på pinne. Ikke sant? Det er helt utrolig. Men sangen er på serbisk, da, så da er vi like langt. Her er Prins for Serbia. Neka bude mi to zadnja večera, nek oko kerbera u noć me potera. Nek te probudi taj miris sećanja i moja muzika od tvoga imena. Mila, ti si platila što volim te ja. Mila, život vratila sa ruba. Ima mnogo razloga da ipak voliš drugoga, tako mi je stalo da te čuvam.
da Serbia. Er det ikke gøy at en serbisk artist nå kan se på det og skjønne absolutt alt de sier? Ja, jeg ble litt nervøs. Ja, var ikke dette litt flott, da? Jeg er ikke noe balladefyr, jeg. Jeg syns dette var litt ålreit, jeg. Ja, men jeg er enig. Ja. Det var en slags ballade som ville noe. Ja. Men vet du hva? Som jeg var inne på, jeg har jo sendt han noen meldinger. Ja, du har Det noen her altså, jeg var så spent på å se hvordan han så ut, du sa det, og så var det jo en sånn sjekkas-mann i tillegg. Så, Jeg er interessert i hvorfor har Det har du alle menn sagt studert også. ja, jeg sendte melding til de 6 latviske damene i går. datakultur? Ja. Men en ting var jo at han svarte på norsk, men han har sendt en liten hilsen også. Oi. Å nei. Å nei? Jeg blir så redd for å kritisere han hvis jeg prøver å føle at jeg Ja, kjenner det er han. derfor jeg viser det. Da. Så her er da en hilsen fra prins. Hei, jeg er prins, og jeg vil representere Serbia på Eurovision. Og jeg er veldig spent for å kunne snakke med dere, for å kunne hilse dere. Jeg elsker Norge på grunn av den pene naturen, på grunn av den norske maten. Det er veldig mange ting som gjør at jeg liker Norge. Men det som jeg foretrekker er brunost, norske pannekaker, norske vafler, alt. Og ja, til slutt, Stian gratulerer med flott sesong av Stjernekamp. Nå blir det jo litt rart å si det. Jeg skulle til å si med en gang han var ferdig å snakke, fader for en søt mann. Og så fin fyr, og så i tillegg kommer den på slutt. Jeg er solgt, jeg. Jeg kan ikke gi poeng. Han har sett på han! Ja, det er jo helt vilt. Jeg ble rørt, jeg nå. Å, så koselig! Ja, For en fin fyr! Ja, veldig. Jeg trengte det. Hvem er du? Hvor har du blitt av Staysman? Han trengte en hilsen fra en serbisk professor. Det er ikke så vanskelig å forstå. Vi trenger alle Han anerkjenner jobben han har gjort. Vi trenger alle at Aragorn i dress av og til sier at vi gjør en bra jobb. Ja, alle trenger det. Alle trenger det. Ok, men vi må litt tilbake til Mila, altså låta. Ja, den er dritkjedelig. Jeg kjeder meg ganske mye i den. Jeg synes, vi snakket litt om det, at det er litt rart at den føles som den skal bli en kjempestor ballade, og så blir den egentlig det også, men jeg er ikke tilfredsstilt av den. Nei. Stian? Mens store, pompøse ballader har jeg jo sånn historisk sett elsket, eller fra Balkan. Det har jeg jo alltid elsket, men det har alltid vært en damevokal ofte. Så det var litt sånn, det er jo ille å si det. Jeg vet ikke om det er lov å si det engang, at jeg har sikkert heiet, men kanskje hakket mer hvis det var en dame som sang den samme låta. Men derfor så blir det jo... Det er lov for menn å heie på kvinner. Det var ikke så vanlig. Det er lov. Takk. Låta er bra. Hør på Ingeborg da. Hun har sittet og jabba meg i øret. Hun elsker den balladen her. Ja, jeg gjør faktisk det. Jeg synes jo nettopp at det er det at han vil så mye, at det er en så pompøs Balkan-ballade, er helt fantastisk. Jeg synes han synger så bra. Og dette jabba jeg om før vi fikk videohilsen. Så jeg har på en måte ryggen fri der, da, for jeg blir jo også farget av denne nydelige mannen som snakker om brunost og er glad i kjærlighet på pinne, og er så god gutt. Men jeg synes dette her er årets deiligste Balkan-ballade, og det står jeg fader meg for. Og jeg er egentlig ikke noe balladejente, men jeg er veldig charmert av Prince. Og da kan du gi oss poeng. Jeg skal gi han 12 poeng, jeg. Oi! Jeg får det! Ja, for 10 av meg. 10? 10, ja. Isalill, litt ned skal vi vel kanskje? Ja, 6. Ja. Føl, Stian. Det blir 10. Ja, det gjør det, vet du. Det blir 10. Jeg tør ikke å si hva jeg har notert meg på forhånd. Men det er en 10 nå, ja. Det er det som teller. Ja. Kristina? Ja, han synger veldig, veldig bra. Det er det som egentlig skinner sterkest gjennom, synes jeg. Og så ble jeg veldig påvirket av deg nå, så jeg hadde egentlig funnet fram 6 poeng, men det ble 7 poeng i stedet. Ja, men det er også lov. David? Ja, nei, jeg får lyst til å reise til Serbia og drikke Slivovic, så jeg får 8. 1 opp. Og Kirsti? Nei, dette traff ikke meg, altså. Hverken låt eller show eller noen ting. Det ble Nei, men i alle dager. Jim? Ja, nei, jeg blir sjokkert når jeg ser den eneren her.
Jeg synes han leverer altså Balkanballade på perfekt måte. Det intenst. Du ser han føler det han synger. Den godt oppbygd. Du har piano på midten der. Soleklar! 12 poeng! Da ønsker vi prins lykke til med 66 poeng herfra. Og nå det bare et par bidrag igjen før vi skal oppsummere sesongen og kåre vår vinner. Og kan det bli Georgia da? Vi holder det åpent enn så lenge, for nå skal dere få en sang om Freedom, som heter Freedom også da, med Mariam Shengelia. Hun har faktisk vært med i den georgianske utgaven av Skal vi danse, som kom til finalen til og med. Men dette tydeligvis kunnskap som hun har valgt å ikke ta med seg på scenen til Basel, for det jo litt deilig å stå litt stille også. Her Georgia. Ta vi sople pa როგორც ბალახის სურნელი ცისნამით წყარო აკარა თავისუფლების წყურვილი სამშობლო გულით ატარა და როგორც კეთში ეს გული თავისუფლება ჩემშია და როგორც ჩვენი სიცოცხლე სამშობლო ერთადერთია ეს Georgia. Hun sier selv at hun helt oppslukt av egen sang. Hun hører på den rundt 50 ganger hver dag. Nei, det kan man jo ikke si. Ikke du innom noen runder med Nytt på Nytt sånn når du kom hjem i joggebuksa? 50 ganger. 50 ganger. Helt oppslukt. Nei, det var drøyt. Ja, men så sterkt føler hun denne låta her. Selv, ja. Eller det hun som var hele juryen i det landet, eller? Dette ikke dette bare sånn det 10 sånne låter hvert år liksom som høres ut som denne, som som denne, som har akkurat samme oppbygging, kommer noen folk inn med en liten tromme, og så det en vakker dame som synger nydelig. Hun synger bra da, det skal hun ha. Altså, hun synger utrolig vakkert, hun ser jo helt rå ut. Kan vi bare, våtjemma håret og den flotte røde kjolen. Altså, det sånn visuelt sett og rent sangmessig. Kjempeflott. Jeg var i Georgia i fjor sommer. Anbefales på det aller sterkeste, fordi snart de russisk. Så get there, mens de fortsatt i Georgia. Har jeg hørt rykter om at hun pro-russisk? Her har det vært litt greier. Men hun har gått ut og sagt at det rykter som spres på nettet som ikke sanne. Ja, og det det ikke bare å si jeg ikke pro-russisk? Hvis vi ikke pro-russisk, så det finnes rykter om meg som ikke sanne. Jeg kommer ikke til å si hva som ikke sanne. Men en ting av det de sier, ikke sant? Ikke at det skal ha så mye å si, men det betyr jo at det en eller annen nerve i at hun synger om frihet i et land som veldig, veldig, veldig turbulent der nå. Veldig mange georgere har ikke lyst til å bli russisk, men ja. Så det blir spennende for Georgia å se hvordan dette går i Basel. Jeg litt usikker på om hun tar seg til finalen, men sånn stylingmessig så dette det beste nummeret i årets Eurovision. Hun altså så wet-looken til ballkjolen, sminken, altså alt helt fantastisk flott gjennomført. Isalill, da kan du begynne å gi poeng til Georgia. Ja, det kjeder meg egentlig igjen, men det blir 5. Stian? Det blir 4. Ingeborg? 6 poeng, det drar opp med den fantastiske
fantastiske kjolen og håret. 3. Ikke noe mer å si om det. Det er ikke noe mer å si enn det. Klar tale. Kristine, hva gir du til Georgia? Altså På starten, når første verset begynner, så får jeg veldig forventning som bygger seg opp, for det er ikke så ille. Det er jo, jeg forventer at nå kommer det noe bra. Og så kommer refrenget, og det er kanskje det kjedeligste refrenget i hele år, synes jeg. Så det blir en 2-er. David? Ja, nei, dette synes jeg egentlig bare er kjedelig, ja. Skal du fortsette rekka her, Kirsti? Ja, jeg synes det er ganske kjedelig, men hun får jo pluss for antrekket, selvfølgelig, og hun kan jo synge. Men jeg tror jeg kanskje ville holdt den i georgisk hele veien, ikke tatt inn engelsk. Så det blir bare en 3. 3 poeng, og til slutt Jim. Ja, der hvor jeg føler at Serbia var ektefølt, så tror jeg ikke på henne. Jeg tror at det hun står der og synger er for sin egen del. Og da mister jeg det. Jeg synes også at den burde vært på georgisk hele veien. 3 poeng. Ja, samlet sett til Georgia 28 poeng. Det er ikke all verden, men lykke til skal dere ha uansett, og nå skal vi videre. For det å ha talent for sang, dans og musikk, det er vel og bra, men talent alene holder ikke. Du må ha drive, du må ha vilje, kall det gjerne overtenning, og det er det vi får fra Spania i år. Artisten heter Melody, hun er da oppkalt tydeligvis etter en melodi da. Her satte foreldrene retningen tidlig, og hun fikk sin første hit som 10-åring. Og etter år med plater, priser og stor suksess i hjemlandet, så er hun nå i overkant klar for å erobre Europa. Her er Esa Diva og Melody for Spania. Desde que era bien pequeña, antes de saber andar, fui del mundo la rumbera, para mí era tan normal. Una diva sencilla como un simple mortal, una diva no pisa a nadie para brillar, su voz le hace grande, ¿qué más da? Si ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, poderosa, su vida es un jardín lleno de espinas y rosas, resurge bailando, corre más fuerte que un huracán, ya verán. Diva, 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 diva. Diva, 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 diva. Somos divas, no y yo. Si ella es libre cantando como un pez en el mar, una diva es valiente, poderosa, su vida es un jardín lleno de espinas y rosas, resurge bailando, corre más fuerte que un huracán, ya verán, esa diva soy yo. Oi. Der er det ei som heter Basel, Melody. Hva syns dere om dette? Elsker det! Ja. Bare elsker det. Nå er ekteparet på banen her. Nå koser vi oss så fælt. Altså, vi fikk lyst til å danse, vi fikk lyst til å feste, kanskje ta en liten shot. Vi skal kanskje til Benny Vi skal til Benidorm sammen. Men dette her er jo spansk musikk generelt, ikke sant? Så får du den sommerferiefølelsen. Ja, det er et eller annet med det. Men det er så grabbarna grusvennlig, på en måte. Og så synes jeg det er kul produksjon. Jeg synes hun synger bra. Jeg liker de forskjellige fasene. Jeg liker når det blir dansebreak. Jeg synes det er ingen svakheter for meg i den låta her. Og så er det sånn klappete sånn Kastanjetter. Ja, kastanjetter. Ja, det riser så fint hvordan det er. Deilig. Ingen svakheter, Isalill? Jo da. Nei, det jeg liker best med denne sangen er at det føles som jeg får kjeft. Og så, kom ign! Syng rett der! Nå må ikke se på noe annet nå. Så jeg føler at når du er på scenen, så kommer du til å være sånn, se på meg! Ikke se på de andre. Ikke ta shot nå. Se på meg. Og da Det er insistering, ja. Det er veldig sånn, nå synger jeg! Men liker du den insisteringen at noen tar tak i det? Jeg tør jo ikke noe annet enn å like det, for jeg er jo redd for at det skal hoppe ut av skjermen og riste meg. Men det er også som hun synger for mye.
Men det kan jeg jo like også. At hun har så lyst til det at hun klarer ikke å begrense seg selv. Jeg insisterende kvinne med litt sånn tak i, Stian. Ja. Ikke nei takk det. For din del? Nei, det er det ikke. Jeg må jo si at jeg distanserer meg fra alt som har med grabbarna gruser og sånn. Det kan jeg like enda. Men jeg syns Nebulosa, hun 57 års gamle vokalisten der Fra i fjor, ja. Det var ikke på noe som helst måte perfekt. Men samtidig så ble det bedre i mine øyne, for det ble litt mer ekte. Det her blir Mons Zelmerløw-versjon av Nebulosa. Zora. Et mesterverk. Det var ordentlig grabbarna-grusstemning, mens det her blir litt for polert. Det er i hvert fall mitt inntrykk av denne låta her. Ja. Men hun kommer til å levere garantert, ikke sant? Hun ga ut første låt som ble en stor hit som 10-åring. Det er en barnestjerne, og vi vet jo hvor sårbart det kan være. Men hun har det sikkert kjempebra. Hun ser ut som hun er i balanse på alle måter. Nei, men hun er jo gjennomproff. Spania er en av de 5 store. De gjør det egentlig alltid bra i den forstand at de leverer show, uansett hvor de havner. Den ligger ikke veldig høyt på oddsen, den her. Altså. Den gjør ikke det, men de kommer til å komme til Basel med kjempeshow. Hun kommer til å levere på akkurat alt hun skal. Hun kan danse, hun kan synge, hun kommer ikke til å være så nervøs at hun ødelegger for seg selv, for dette kan hun. Så Spania kommer for å lage fest, og det kommer de til å gjøre uansett hvordan dette går. Noen festpoeng fra deg til spanjolene, Ingeborg? 10 poeng. Dette er jo helt topp. 12. Du har tatt 12? Ja. Den tunga. Er det sånn man sier 12 på spansk? Ja, er det det? 12 ikke spansk. Nei, jeg kan det. Han har nettopp oppdaget fransk. Le 12. Ja. Nei, det blir 5. Hva er det på spansk? Cinco. Isalill? 8. Og så Kristine? Jeg må si meg litt enig med Stian. Det første jeg tenkte var, dette er jo Zora, bare med litt annen drakt. Men poenget mitt, hun har ikke med seg publikum på samme måte som Zora hadde, tror jeg. Fordi der var det allsang. Du hørte jo på salen. Det var det som gjorde den låta bra. Så da gir jeg 7 poeng. Ja. David? Ja, dere har jo nevnt en del fest, og jeg tenker jo at hun, litt som Isalill sier, hun er litt for skummel for fest, så det blir 4. En 4 og nei, takk. Kirsti? Nei, jeg synes dette er en typisk sånn låt 13 av på dusinet. Magaluf, altså, ja. Hun får 2 poeng på grunn av spansk gitar i begynnelsen og kastanetter. Ok. Og Jim, du var jo så den spanske finalen og fikk oppleve Melody på scenen. Preger det deg på noe vis? Også absolutt. Og jeg smiler fra øre til øre, fordi hun kommer til å levere et heidundrende show i Basel. Og jeg kan love at vokalt kommer det til å sitte, det kommer til å være kjempemye dans, hun kommer til å slite ut øyne, ører, nese, hals, holdt jeg nær sagt. Altså, her er det mye som skal bys på. Jeg skal også være en diva i den salen. 12 poeng. Da gir vi 60 poeng til Spania, og da har vi vært gjennom de 36 bidragene som vi skal konkurrere mot i uka som kommer i Basel. Og før vi gir dere samlet poengsum, og ikke minst avslører vårt favorittbidrag, som vi snakker litt om Norge og Kyle Alessandro. Og i den forbindelse, vi unner oss et lite tilbakeblikk til de magiske minuttene på scenen som gjorde at han vant MGP i februar i Oslo Spektrum. Somewhere along the way I lost my mind. I had to walk 100,000 miles. I'm not afraid to set it on fire. I won't fall again. I'll be my own lighter. Nothing can burn it out. I'll be my own lighter. I feel this spark inside me. I don't need
silence fills the room, and I've taken off my shoes. I wish none of this was true, but there's a fire growing too. Nothing can burn me now. I'll be my own lighter. I feel this spark inside me. I don't need saving, no one. 'Cause I'm my own lighter. Nothing can burn me down. I'm my own light. Kyle Alessandro var 18 her, men har akkurat blitt 19 og skal nå inn i en viktig baseluke, Ingeborg. Ja, og der har han jo mye som jobber for seg, for han er sannsynligvis årets mest sjarmerende deltaker. Han er helt fantastisk. Altså, han hopper gjennom ruta. I alle intervjuer han gjør, så er han så skjønn, og hver gang øya hans treffer kamera, så han er så nydelig. Jeg blir altså så stolt over at han skal representere Norge, og jeg synes den låta er så catchy. Og jeg har holdt på da med mine små gutter her, og de har gitt meg sånn tommel opp og ned, og det har vært veldig ned mange ganger, og nå var det bare sånn, ja! Så det er alle unger som ikke er gamle nok til å gå ut på byen 17. mai, og som ikke er for fulle etter frokosten til å få det med seg. Hvorfor stemmer på meg? Stemme på Kyle. Nei, han er helt, vet du hva? Jeg synes han er bare så skjønn, altså. Og da du sa, nå blir det ikke skole på mandag, og han jublet, det var et av de fineste øyeblikkene på TV i år. Ene fridagen er viktig i den alderen. Niklas? Ja, jeg elsker dette bidraget. Jeg synes helt enig med deg. Han er jo altså så utrolig sjarmerende. Jeg håper vi har lagt masse penger og tid og bare få han foran så mange europeiske kameraer som mulig. Bare få han inn i alle mediehusene og få han til å sjarmere ungpiker i senk. Og så er jo altså, han er jo så flink til å danse. Det hjelper. Showet er bra, liksom. Flammende klær og den der lille rustningen hans. Er du ikke søt, da? Så er det ikke mange som stiller opp i Eurovision med 2 låtskrivere, artisten og Adam Woods fra Sverige, så det er de 2 da, som har lagd dette sammen. Ble du også imponert, Stian? Ja, og jeg blir litt sånn rørt av Kyle. Han har jo holdt på lenge. Han startet jo som veldig ung. Han har vært liksom på Alle sammen på grensen haug av ganger. Han var jo med i Umami Tsunami og kom jo til finalen. Og det er bare så deilig å se at hardt arbeid lønner seg til slutt. Og så har han nok kanskje gått litt i skyggen av Marcus og Martinus og sånn. Han har liksom bare bygd seg gradvis oppover og tenkt all den kompetansen han har tatt innover seg. Og det var så digg når jeg så han i Spektrum, hvor liksom alt fikk skinne på en gang. Og det til tross for at han er fortsatt bare 19 år gammel. Så jeg gleder meg skikkelig til å se det bidraget her i Sveits. Og han er årets yngste deltaker av alle som er med i Eurovision, som står der alene. Hvordan tror du det kommer til å gå for Kyle? Jeg vet ikke hvordan slår sånne her ting ut. Altså, han er jo veldig ung, og da blir man veldig mye mer imponert, fordi at vi alle skjønner jo at det er et press som er helt vilt. Altså hun fra Spania, hun kommer til å klare det, for hun har gjort det her 1 milliard ganger mest sannsynlig. Og det virker sånn at de vil det nesten like mye. Men det er mer sympatisk i Kyle. Han kjefter ikke så mye. Han kjefter ikke så mye. Og jeg er jo utdannet lærer egentlig, så jeg er jo egentlig videregående lærer. Så når han sa at han ikke ville på skolen, så ble jeg jo litt sur. Men på den andre siden, jeg tror hvis han hadde vært eleven min, så hadde jeg vært sånn, vet du hva, jeg ordner det vitnemålet. Bare fær ut i Europa, du. Og så, du skal være på en scene. Ja. Men det er jo dette han skal gjøre. Og vi må høre med folkejuryen også. Hva syns du, Kristine, om Lighter? Jeg syns det er veldig bra. Og den har vokst veldig mye på meg. Og jeg setter bare mer og mer pris på for eksempel bridgen på slutten når det går over til siste refreng. Han er kjempegod til å synge. Han setter jo den der live. Han klarer jo det. Og ja, når man får til det, så tror jeg man kan komme ganske langt. Ja, David? Ja, altså, jeg tenker jo at dette her kommer til å slå an når vi ser det på scenen, den store scenen i Basel. Og det er jo alltid en låt som ligger lavt nede på bettinglisten som plutselig hopper opp og kommer topp 5, og i år tror jeg det er Norge. Bra, og Kirsti? Jo, den har vokst på meg, virkelig. Altså, første gangen jeg hørte den, så var den liksom ikke så spesiell.
Men så blir den bare bedre og bedre, og det klart, det kan jo være en ulempe da, i og med at man bare hører den en gang under finalen, men han helt utrolig. Han kommer til å bli en stor artist. Han virkelig så dyktig, og han jo til å spise opp. Altså, han jo den der svigermors drøm, det jo ikke tvil om. Jim? Ja, jeg blir også rørt når jeg ser han, fordi det noe med at han vil dette så mye, og så har han jo en formidlingsevne som bare helt magisk. Jeg håper og tror at Europa ser det vi ser, og at Kyle kommer til å sette fyr med lighteren sin på basen. Det blir spennende. Vi ønsker i hvert fall Kyle lykke til, og applaus. Men nå vi altså klare. Nå det finaletid her i Adresse. Vi har sortert og rangert inntrykkene etter 5 program. Og nå skal vi gi dere topp 3, og ikke minst vinneren, den vi mener aller best. Og det bidraget vi faktisk har lov til å stemme på da, i Eurovision Song Contest. Og da begynner vi med tredjeplassen, og der finner vi, med 84 poeng, Østerrike! Og på andreplass med 90 poeng, Nederland! Og så skal vi til gullet, altså helt øverst, vinneren av Adresse Basel 2025, vårt favorittbidrag i årets konkurranse, med 92 poeng. Gratulerer til Sverige! Altså, det ble svensk seier herfra. Og med det så takker vi alle som har bidratt her i studio. Og aller viktigst, tusen takk til alle som har fulgt oss denne sesongen der hjemme. Nå drar jeg og kommenterer, så vi ses allerede på tirsdag i semi 1 med Kyle. Og på semi 2 på torsdag, og ikke minst så skal vi jo se finalen sammen 17. mai klokka 9. Så blir det spennende å se hvilken adresse det blir neste år. Vi ses og hørs. Tusen takk for nå. Ha det!